Takk, president. Da stiller jeg følgende spørsmål til forsknings- og høyere utdanningsministeren. Regjeringen har varslet omleggingen av finansieringsmodellen for fagskoler i statsbudsjettet for 2013. Nasjonalt fagskoleråd og Rådet for fylkeskommunale fagskoler er så langt ikke kontaktet i forhold til en slik omlegging, og dermed ikke fått anledning til å komme med innspill i prosessen. Tiden for å få til en god prosess i samarbeid med organisasjonene begynner å bli knapp, og hvordan vil statsråden da involvere fagskolenes organisasjoner i prosessen omkring omlegging av finansieringsmodellen for fagskoler? Statsråd Tora Aasland, vær så god. Ved behandling av kommuneproposisjonen for 2012, vi jf. Proposisjon 115 S 2010-11 og innstilling 429 S 2010-11, ble det i merknad fra kommunal- og forvaltningskomiteen bedt om at det gjøres en vurdering av finansieringsordningen for fagskoler. Komiteens flertall, det vil si alle partiene unntatt medlemmene fra Fremskrittspartiet og Høyre, viser i sine merkninger til innstilling S16 2010-11, jf. Prop. 1 S 2010-11, hvor det står: Flertallet vil understreke fagskolens betydning som en viktig del av utdanningskjeden. Flertallet viser til at ansvaret for finansieringen ble overført til fylkeskommunen fra 1. januar 2010. Flertallet mener regjeringen må høste erfaringer fra dagens finansieringsorganisering og foreslå utbedringer av eventuelle svakheter for å sikre en forutsigbar og god finansiering av fagskolens ulike linjer. Flertallet ber regjeringen komme tilbake med en slik vurdering av videre finansiering av fagskolene i kommuneproposisjonen for 2013. Jeg vil understreke at det i kommuneproposisjonen bes om en vurdering av eventuelle forbedringer av finansieringsordningen for fagskoler, og ikke en evaluering. En evaluering vil være bredere anlagt og mer omfattende enn hva en vurdering av finansieringsordningen innebærer. For å utbedre eventuelle svakheter må en først gjøre en vurdering av virkningene av dagens finansieringsordning. Det er denne vurderingen regjeringen nå holder på med, og som vi vil forelegge for Stortinget i kommuneproposisjonen for 2013. Dersom regjeringen skulle komme til den konklusjon at det kan være hensiktsmessig å vurdere å endre finansieringssystemet, vil selvfølgelig både Nasjonalt fagskoleråd og andre aktuelle aktører i sektoren, som Rådet for fylkeskommunale fagskoler, involveres i det videre arbeidet. Men dette vil altså regjeringen komme tilbake til i kommuneproposisjonen for 2013, etter å ha gjort sin vurdering og kartlagt eventuelle behov for utbedringer av det nåværende finansieringssystemet. Fagskolene er viktige som alternativ til høyere utdanning, og denne regjeringen har hatt stor oppmerksomhet på fagskolenes rolle i utdanningslandskapet. Jeg kan her nevne opprettelsen av Nasjonalt fagskoleråd, fagskolenes rapportering til den nye databasen for fagskolestatistikk, Kunnskapsdepartementets utarbeidelse av tilstandsrapport for fagskolene og det pågående arbeidet med å inkludere fagskolene i det nasjonale kvalifikasjonsrammeverket. Det er også satt i gang et arbeid med en nasjonal kandidatundersøkelse for fagskolekandidater. I denne sammenheng er det viktig å ha et godt og forutsigbart finansieringssystem som gjør at de offentlige tilskuddene som blir gitt til fagskolene, bidrar til å sikre opprettholdelse av et solid fagskoletilbud i landet. Jeg er godt fornøyd med det arbeidet Fagskolerådet gjør, og jeg synes vi har et godt samarbeid om saker som angår fagskolene. Det er viktig å koble på Fagskolerådet og eventuelle andre aktører når vi arbeider med saker hvor vi er avhengig av faglige og gode innspill, men også for å vite hvordan fagskolesektoren vil reagere på enkelte saker. Jeg kan forsikre representanten Harberg at regjeringen ikke vil komme til å foreslå konkrete endringer i finansieringssystemet for fagskoler før vi også har drøftet saken med Fagskolerådet. Svein Harberg, vær så god. Takk, president. Det var en betryggende avslutning. Selv om jeg nok registrerte tidligere i innlegget at statsråden sa at de skulle vurdere og se om de ville komme med endringsforslag, og hvis de ville, så skulle de koble inn Fagskolerådet. Jeg hadde jo håpet at Fagskolerådet ble koblet inn helt fra starten av i tenkningen omkring. Så må jeg innrømme, president, at formuleringen i spørsmålet nok er å ta 2 skritt om gangen. Det kan være en kombinasjon av utålmodighet fra undertegnede og signaler som også statsråden har gitt oss om at det er nok ting vi må se på. Derfor er det formulert som at det kommer en omlegging, og at det kommer i budsjettet for 2013. Så det er nå for så vidt bare viktig for meg å forsterke spørsmålet om og henstillingen om å ta fagskolerådet og fagskolemiljøene med tidlig i prosessen, for vi vet at det er mange som nå sliter med usikkerheten og har meninger om det. Statsråd Tora Aasland, vær så god. Jeg kan forsikre representanten om at både jeg som statsråd og departementet har løpende kontakt med Fagskolerådet.
Jeg har vært på ganske mange både møter og konferanser med dem, og har ingen problemer med kommunikasjonen og med å lytte til det fagskolerådet mener. Det her snakk om, det et arbeid som ble gjort i forbindelse med forvaltningsreformen, og jeg tror både representanten og jeg vil være enig i at fylkeskommunenes ansvar for fagskolene viktig å understøtte på alle måter, både gjennom den regionale forankringen. Fagskolen en viktig del av også fylkeskommunens ansvar for regional utvikling, og interessen for at fagskolene fungerer på en god måte. Så vil vi i hvert budsjett se på både fylkeskommunens økonomi og det som eventuelt måtte være direkte myntet på fagskolene. Men her har vi god kommunikasjon og gode prosesser, og jeg håper at fagskolene også kan bidra til at vi får et godt og variert utdanningstilbud. Svein Harberg til andre oppfølgingsspørsmål, vær så god. Takk, president. Da har statsråden betrygget meg og lovet at organisasjonene blir godt ivaretatt i videre arbeid. Jeg håper det skjer så fort som mulig. Etter kontakt med de så har jeg forstått at akkurat dette spørsmålet var de foreløpig ikke involvert i. Så det slik, president, at statsråden refererte til en merknad som ikke Høyre og Fremskrittspartiet var med på. Det jo fordi at vi har foreslått at selve finansieringen skal tilbake til staten. Kan statsråden love at den ikke bare ser på justeringer av nåværende finansieringsordning, men også vurderer om det vil gjøre det enklere og mer forutsigbart for alle deler av Fagskole-Norge, både offentlig og privat, å ta finansieringen tilbake til staten, slik som den øvrige høyere utdanningen har? Statsråd Tora Aasland, vær så god. President, jeg håper at også de partiene som ikke var med i flertallsmerknaden og ser betydningen av styrkingen av fagskolene, støtter opp om det finansieringsgrunnlaget som nå. Det klart alle elementer vurderes til enhver tid i disse finansieringen, men her det usedvanlig viktig at man støtter opp under fylkeskommunenes ansvar. Og økonomisk sett så vet jeg veldig godt at Fagskolerådet hadde ønsket seg mer penger, men jeg tror ikke det så avgjørende for dem akkurat om de pengene avhengig av om det staten eller fylkeskommunen som har ansvaret. Det viktigste at man får et godt økonomisk grunnlag for å drive fagskolene på. Og det vi alle interessert i, og jeg håper vi kan få en bred oppslutning både om at det nødvendig med en god finansiering, men også at vi har et godt grunnlag å finansiere det på, og en bevisste eiere og drivere av fagskolen.